God morgen og velkommen til vårt fjerde frokostwebinar, der vi går litt i dybden på et av våre 50 teknologitema fra vårt kunnskapsbibliotek, rettet mot vår State of Norwegian Tech-rapport, som alle har tilgang til. Sist gang så hadde vi bioteknologi, og denne gangen så skal vi se nærmere på AI. Og det er jo ganske spennende da, Silvia. Ja, tusen takk, Julie. Vi har bestemt oss for at hver måned så tar vi opp en kapittel fra State of Norwegian Tech og går gjennom det kapittelet, pluss inviterer noen av de som vi tror er de beste ekspertene innenfor tema i landet, og har en sånn god, uformell, litt morsom nerdeprat om tema, og det vi håper er at ikke folk skal få noe studiepoeng av å lese State of Norwegian Tech eller høre på våre webinarer eller caser, men bli ordentlig nysgjerrige på hva er denne AI-greia, og hvordan kan jeg bruke det til å gjøre jobben min bedre. Og da mener vi alle, fra hjelpepleiere og resepsjonister og lastebilsjåfører til forskere og politikere. Så vi prøver å popularisere relevans av disse nye teknologiene. Og kanskje den viktigste av dem alle sammen er AI. Hvis det er en sånn grunnleggende endringsteknologi akkurat nå, kjerneteknologien i det som foregår i den fjerde industrielle revolusjonen, så er det AI eller artificial intelligence eller kunstig intelligens. Så Julie, du har satt sammen to kjempefine paneler som vi skal få lov til å prate med i forlengelsen av dette webinaret. Kan ikke du si to ord om hvem de er? Absolutt, og for å utdype litt det du sa også, da, så er jo AI et av det største kapitlet, eller et av det største tema vi har i vårt kunnskapsbibliotek også. Og også et tema som fortsatte å utmerke seg blant også årets teknotrender, så det er utrolig spennende. Og til å snakke litt mer rundt i dag, så har vi invitert Inga Strumke og Claes Pettersen til det første panelsamtalet. Og i det andre panelet så har vi da Morten Gudvin og Ishita Barua, som alle har en utrolig spennende bakgrunn innen temaet. Men fra litt forskjellig innfallsvinkel. Ja, der ser vi at Morten og Ishita, de skal snakke litt mer om AI anvendt på helse. Ishita er egentlig en lege og helseforsker, og bruker da AI for å studere blant annet hvorfor nordmenn har høyere forekomst av tykktarmskreft enn noen andre i verden. Og hvordan kan man finne ut av hva det er i våre liv, i våre matvaner, i våre treningsvaner, som kan eventuelt kobles til en sånn utrolig viktig og kritisk helsetrend. Ikke sant? Og dette viser anvendeligheten av AI også, men det viser også nødvendigheten av gode helsedata. Og det er i disse koblingene at magien oppstår, og det er mye av det vi snakker om i panelen også. Du, skal vi bla fort gjennom State of Norwegian Tech kapitlet før vi kommer i gang med panelsamtaler? Yes. Så hver kapittel pleier å ha en enkel, forståelig definisjon av tema, og kunstig intelligens er kanskje det som er vanskeligst å definere av alle våre 50 tema, for det betyr alt som har med datamaskiner og ligner på intelligens å gjøre. Men tanken her er at man anvender regnekraft og data til å finne mønstre, statistisk relevante mønstre i data, og noe fungerer da som såkalte ekspertsystemer, noe fungerer som roboter. Alle dere som kjører en Tesla, eller bruker en iPhone, eller ja, eller egentlig låser opp, eller går til en lege som da kanskje tar en titt på røntgenbildene deres, eller alle dere har kontakt med kunstig intelligens hele tiden nå i livene deres. Når dere snakker med en call center, når dere
får svar fra banken om dere skal få lån eller ikke. Alt det etter hvert styres av kunstig intelligens. Så vi sier at kunstig intelligens det når datamaskiner gjør oppgaver som ville typisk kreve mennesker. Og det finnes da smale eller anvendte kunstig intelligente systemer, for eksempel en bil som kjører, eller noe som vet om dekkene faktisk er gode eller ikke. Og så finnes det generelle AI-systemer, og det vet vi ikke helt hvordan vi skal bygge ennå, og det er maskiner som klarer å tilpasse seg kontekst på en sånn måte som mennesker. Og noe av det som jeg synes er utrolig spennende med kunstig intelligens, er at det setter opp et speil opp mot oss mennesker, og i stedet for at vi skal bli redde for at nå går alle jobbene for maskinene er så mye bedre enn oss, de er bedre på analyse, og de har utrolig mye raskere læringsevne og mer data. Men de kommer, tror jeg, aldri til å være så robuste som det vi er i disse uforutsigbare, superkomplekse systemer som vår verden er et eksempel på. AI kombinerer da psykologi, filosofi, lingvistikk, bildeteknologi, masse til å prøve å få maskiner til å oppføre seg på en intelligent måte, og da kaller vi det kunstig intelligens. Vi har, hvis vi går til neste bilde, Julie, der har du allerede nevnt. For vi har jo et bredt spekter, som du sier, hvor AI er anvendt, og det er jo utrolig spennende. Så hvis du har lyst til å si litt mer om siden her, da, men vi har i hvert fall 5-7 publiserte caser, og ikke bare på norsk, men også en del på engelsk her. Ja, 22% av alle våre caser er gjort med folk som jobber i SMB-markedet, altså små og mellomstore bedrifter. Og det er ganske interessant egentlig, for det er mer enn det SSB ser. SSB sier at hver tiende bedrift i Norge sier at de bruker AI. Og det er ganske mye egentlig når man ser rundt seg, men enda mer så er det når vi ser på våre perspektiver, hvor vi har snakket med forskere, vi har snakket med gründere, vi har snakket med SMB, vi har snakket med store offentlige bedrifter, vi har snakket med store private bedrifter, og en femtedel av alle de som var villige til å prate med oss om noe spennende innenfor AI er fra SMB-markedet. Og for meg betyr det egentlig at SMB-markedet er kanskje eksepsjonelt fremoverlent på å anvende mulighetene som AI skaper for dem, og for meg er det veldig godt tegn på innovasjonsevne og vilje i det markedet også. Vi har de fleste i norsk, men noen på engelsk. Vi gjør samtaler alltid på morspråket, og så holder vi på nå å oversette alle våre norske til engelsk også. Det er fortsatt mannsdominert yrke, men der også ser vi flere og flere, på en måte der relativt mellom kjønnene, at kvinnene vokser veldig sterkt, og det også er utrolig interessant. Jeg tror det har noe med at det er så veldig tverrfaglig, eller flerfaglig disiplin egentlig. Og så er det masse fun facts å si om AI, men her ser dere at vi har hatt sånne robotkjæledyr eller leker siden 90-tallet. Det er fortsatt flest menn som forsker og jobber med AI, men det er flere og flere damer, og snart er vi en tredjedel kvinner. Og så er det veldig interessant å se for eksempel at de fleste sånne chatbotter er her damestemme. Og her igjen kommer psykologi inn, at de fleste syns at det er det som fungerer best, og det ser man også på Google Home og på Siri og på Alexa og masse vi kunne snakket psykologisk om hvordan AI skal brukes til å påvirke eller berolige fremover utifra hvilket stemme man velger for det. Hvis vi titter litt grann på 4 utvalgte caser fra denne her boka vår. Hvis vi går på neste side, så ser vi et eksempel fra offentlig sektor. En superflink dame som heter Katrine Fill Lyngstad, som jobber med noe som vi kaller for ansvarlig kunstig intelligens. Altså NAV skal anvende kunstig intelligens, men på en samfunnsansvarlig måte. Hvilke algoritmer og valg skal ligge bak dette her, er et internasjonalt spennende tema.
Jarle Moss Hildrum fra Telenor Research, og han forteller oss hvordan Telenor bruker AI blant annet for å forstå sin arbeidsstyrke bedre, og for å forstå behovene blant annet som arbeidsstyrke har nå gjennom pandemien, og hvordan de kan hjelpe arbeidsstyrken sin til å utvikle seg utifra hvilke trender de ser i interesser, for eksempel. Hvis vi går til de neste to, så har vi Morten Goodwin. Han en av Norges fremste stemmer og forskere innenfor kunstig intelligens. Har en fantastisk bok som heter Myten om maskinene, og han forteller oss om gode eksempler som han jobber med fra forskningsside, blant annet kunstig intelligens anvendt på fiskehelse. Kjempespennende eksempel. Og så det Tom Allen, som en internasjonal venn, som faktisk har tatt kontakt med oss selv og sa at han vil gjerne snakke til norsk publikum for å gjøre dem oppmerksomme på hans AI-journal. Og dette da en internasjonal podcast og videokast og journal, webside, hvor han samler gode, konkrete, praktiske historier om bruk av AI på tvers av landsgrenser. Også veldig interessante samtale å høre på. Hvis vi går videre, så kan dere se logoene til de 57 samtaler, mikrokurs, som dere kan da høre på. Hvis dere søker på disse, så vil dere finne dem på learn.tech-plattformen og høre i mye større detalj. Hver og en av disse hexagons en innovasjonshistorie om anvendelse av kunstig intelligens i praksis i Norge. Og da helt til slutt, dere kan bruke både learn.tech, universet plattformen vår, og State of Norwegian Tech oppsummeringskatalogen vår til å lære fra andre, ikke bare professorer, ikke bare Silicon Valley nerder, men fra våre egne norske nerder som var fremoverlente, som vil noe og gjør noe med kunstig intelligens. Vi tror på læring fra hverandre, peer-to-peer learning, så oppdage de flinke folka, finn mulige kunder, finn mulige partnere, finn mulige leverandører, og lær hva de vil, og bli med på AI-revolusjon. Dere kan se i teksten til dette webinaret, og finne lenken til hele State of Norwegian Tech. Tusen takk for at dere lytter til oss, og nå, Julie, skal vi videre til våre gode panelsamtaler. Tusen takk, Silvia. Det blir utrolig spennende. Takk. Hei, og velkommen til dette webinaret om kunstig intelligens med Learn. Jeg Silvia Seres, og gjestene mine i dag Inga Strumke og Klas Pettersen. Velkommen begge to. Takk. Vi har snakket om kunstig intelligens, i hvert fall Klas og jeg, i litt forskjellige settinger. Det blir veldig fort veldig teoretiske og veldig, hva skal jeg si, matematiske diskusjoner, eller vi har snakket vel egentlig også om hjernen versus neurale nett og deep læring og kjemi og så videre. Målet med denne samtalen, Inga og Klas, å gi folk et veldig sånn overordnet bilde av hvorfor kunstig intelligens relevant, og hvordan de kan komme i gang med å både lære seg noe og kanskje mene noe om kunstig intelligens. Og da har vi en halvtime på en god, uformell samtale oss tre imellom. Vi pleier alltid å begynne med å be folk introdusere seg kort, så da kan vi kanskje høre først med Inga og så med Klas. Hvem dere, og hva det som knytter dere til tema kunstig intelligens? Ja, jeg kommer fra fysikk. Teoretisk fysikk og partikkelfysikk, så jeg liker å tenke på hvordan universet fungerer, og så liker jeg å tenke på hvordan vi kan bruke dataanalyse for å skjønne hvordan ting fungerer.
Og det var sånn jeg kom inn i kunstig intelligens da. Jeg har drevet mest med maskinlæring. Litt grann sånn god gammeldags AI også, men det som der det penger og oppmerksomhet nå jo i maskinlæring. Ja, og nå jeg forsker på NTNU, på Norwegian Open AI Lab, og ja, underviser og forsker og koser meg. Supert. Og du, Klas? Ja, jeg også teoretisk fysiker som bakgrunn. Så har jeg jobbet litt i næringsliv, Accenture. Så startet jeg etter det på en doktorgrad i teoretisk neurovitenskap. Så, altså vårt biologiske nevrale nettverk, hjernen, som jeg studerte og forsket på i mange år. Alltid fulgt kunstig intelligensfeltet, som mange som forsker på hjernen gjør, og særlig når man driver med teoretisk neurovitenskap. Og ble mer og mer engasjert inn i kunstig intelligens, for det skjedde så veldig mye i feltet, og de siste 10 årene så har det jo virkelig eksplodert. Så etter hvert tok jeg overgangen inn i kunstig intelligens, jeg også, og er nå daglig leder for NORA, som er et samarbeid mellom 8 universiteter, 3 høyskoler og 4 forskningsinstitutter innenfor kunstig intelligens i Norge. Jeg tror til og med Løren er gründermedlem av, eller sånn medlem av deres gründer barnehage i Nora. Og utrolig kul koblingsarena da, mellom både det praktiske og det teoretiske, forskningsmessige og anvendte innenfor AI. Kjempespennende Nora-prosjekt. Ja, nei, som du sier, altså, kunstig intelligens er jo veldig åpent for innovasjon også. Vi samarbeider også tett med masse oppstartsfirmaer, hvor vi fokuserer på innovasjon og prøver å lage et økosystem i Norge hvor forskere fra universitetene samarbeider også inn mot oppstartsselskaper og innenfor innovasjon. Mm. Dere, jeg har en doktorgrad i algoritmeoptimalisering. Jeg har holdt på med logisk programmering, og den gang, nå er det snart 25 år siden, så har man ikke turt å kalle det for kunstig intelligens, for da var det AI vinter, husker jeg. Og da var det bare sånne science fiction freaks som trodde på AI. Og det har skjedd noe veldig dramatisk, jeg vil si kanskje de siste 5 år, vi kunne sagt de siste 10 år. Hvorfor sier så mange at AI er kanskje den viktigste grunnleggende teknologien i denne transformasjonen av alle bedrifter og samfunnet som vi ser nå. Hvorfor er AI så hot nå? Kanskje vi kan starte med også hva det er? Ja, jeg hopper i det, men den store forskjellen nå kontra tidligere er jo at nå virker det. Så nå har vi faktisk produkter stort sett overalt. Når man går inn i nettleseren sin, hvis det er på Facebook, hva du får opp i feeden din, det er AI-algoritmer. Altså du har det på mobiltelefon, når du googler, hvis du bruker YouTube, sånne forslag til neste film og så videre. Alt det her er jo AI. Så det har begynt å fungere, og det er liksom, det er kommet ut i samfunnet. Og hvis jeg skal si det, ja, jeg bare syns at det er en veldig fin inngang i dette her, så jeg oversetter det litt til sånn Lego-språkklass. Det er nesten sånn at det som var science fiction før har blitt science reality, og det er i stor grad takket være AI og masse data og masse regnekraft og masse nettverk. Og jeg tenker at folk har ikke bevisst det på det, men det er som du sier, hver gang du låser opp telefonen med fingeren din, og den har lært seg fort, og den lærer seg å kjenne igjen både ditt og andres ansikt, og det kan kanskje kombinere de bildene. Vi hører om deepfakes, vi hører om masse som vi tenker at det høres veldig komplisert ut. Stor sjanse for at det er noe AI bak disse hverdagsverktøyene som vi bruker alle sammen nå. Absolutt. Inga er sikkert også mye utfyllet, men ansiktsgjenkjenning, som du sier, bildegjenkjenning er jo et felt som har kommet veldig langt i AI senere år. Et annet perspektiv vi kan ta på det er jo at AI er en samlebetegnelse for veldig mange ting, blant annet maskinlæring. Maskinlæring er automatisk dataanalyse, og dataanalyse har liksom alltid fungert for oss. Jeg tror aldri i historien noen har sagt at dataanalyse ikke funker. Det har aldri vært en dataanalysevinter. Men nå har automatisk dataanalyse blitt en del av kunstig intelligens, kan vi si, fordi at maskinlæring har begynt å fungere, så maskinen analyserer data selv. Så det er nok en ekstra
boost fra en metode som har begynt å fungere veldig godt. Men jeg vet at det er mange der ute som skulle ønske at vi lot være å kalle alt mulig for AI, og heller sa hva det var slags teknologi konkret da, nettopp fordi at vi har hatt mange AI-vintre. Det er ikke umulig at det kommer en ny igjen, fordi at AI virker å være en sånn drøm som vi aldri helt klarer å leve opp til. Det må nødvendigvis bli en skuffelse, med mindre det står en Terminator her en dag. Jeg tenker at det er et veldig godt eksempel på noe som vi kaller for Amaras lov om teknologi, som sier at vi alltid overvurderer teknologien på kort sikt og undervurderer den på lang sikt. Ikke sant? Og det kommer sånne helt urealistiske forventninger på hva som skal skje på 1, 2 eller 5 år. Men når vi snur oss tilbake etter 20 år, så er verden ugjenkjennelig. Ikke sant? Og der er AI et av de store offrene, da, eller en av de tingene som det er veldig lett å drømme helt urimelig rundt. Da. Ja, jeg tror at AI bare alltid er det vi ikke forventet at en datamaskin skulle klare. Jeg tror hvis du hadde sendt en smarttelefon tilbake i tid, til da feltet ble grunnlagt, og vist det til en av pionerene, så kan det hende at de hadde sagt «Jøss, det finnes kunstig intelligens». Men nå, hvis folk ser på telefonen sin, så tenker de ikke at de kommuniserer med en intelligent entitet. Så jeg tror at AI er bare en sånn drøm vi dytter foran oss. Og en samlebetegnelse da. Jeg har lyst til å provosere litt, fordi jeg sitter nå og lurer på om kanskje er forskjellen på kunstig intelligens og naturlig intelligens. At hadde du spurt kunstig intelligens, forresten, nei, la meg komme tilbake til det senere, forskjell på. Kunstig intelligens, hvis den prøvde å finne ut av på en måte, sine rammer, og det er veldig gode eksempler på dette her, så kommer den opp med en eller annen definisjon til slutt. Spør du 3 mennesker om hva kunstig intelligens er, så er det rimelig sikkert at de med deres naturlig intelligens kommer ikke til å bli enige om det, og vi 3 er et godt eksempel på det. For jeg er vel egentlig litt der at jeg skjønner ikke hvorfor folk hisser seg opp på forskjell mellom matematisk modellering, statistikk og kunstig intelligens. For meg er det litt sånn samme det. Masse regnekraft på masse data som finner veldig kule mønstre, og så kan den kanskje også finne mønstre vi mennesker ikke kan finne. Men det er ganske mange nyanser her imellom på hvordan det systemet er satt opp, og hvor generisk det er eller ikke er. Hva tenker du, Inga, og så Klas? Ja, nå skal jeg gjøre som politikere gjør. Jeg kommer til å svare på et annet spørsmål enn det du stilte. Jeg synes det er veldig viktig, og det lærer jeg studentene mine nå, som er så heldig jeg får lov til å undervise et 4. årsfag, og der er det flinke folk. Men jeg er så nøye med å fortelle dem at vi er nødt til å være veldig nøye med begrepene vi bruker. Hvis vi bare sier «jeg lager en AI», så er det ingen som skjønner hva du har laget. Da. Og jeg tror det er kanskje derfor det klør deg litt, at noen sier at matematisk modellering ikke er det samme som AI. Nei, det er fordi at AI er en samlebetegnelse, og matematisk modellering er en av måtene man kan jobbe innenfor fagfeltet AI på. Så jeg tror veldig mye uenighet er skinnuenighet, fordi at vi ikke er enige om begrepene vi bruker. Gud er klasse. Ja, og så kan vi jo fokusere på det som virkelig har eksplodert i det siste, som er dyp læring. Da. Og der er det er jo en type kunstig intelligens som er inspirert av hjernen, hvor man har et kunstig nevralt nettverk. Og som Silvia har nevnt flere ganger her, så er jo bakgrunnen for at det fungerer så godt nå, er jo at vi har fått stor regnekraft, klarer å parallellprosessere det her på GPU-er eller spesialiserte databrikker. Og veldig mye data. Og det her er jo noe som har skjedd bare de siste årene, også kanskje fra 2012 med AlexNet, som var første et spesifikt sånn dypt nevralt nettverk, hvor man fikk veldig gode resultater og klarte å parallellprosessere ting. Da. Hvis vi gjør dette her litt enkelt for folk, og så må dere arrestere meg hvis jeg overforenkler forbi det som er nyttig her. Så tenker jeg at en av de store på en måte, definisjonsgreiene i AI, det er dette med generisk versus smal AI. Ikke sant? Og jeg tenker at den smale, den er anvendt på et problemområde, type la bilen kjøre selv, eller hjelp radiologen å kjenne igjen kreftceller. Ikke sant? Mens generisk AI, det er denne store drømmen om at datamaskiner skal en gang tenke så bra som mennesker. Det er vel generell, vi kaller det. Generell. Ja, generell. Ikke sant? At de skal
at de skal være i stand til intelligent oppførsel i et generelt miljø. Altså ikke at være laget for en spesiell oppgave, men for å kunne tilpasse seg generelle miljø. Og der tenker jeg at den robustheten vi mennesker har med å tilpasse oss generelle miljøer, bunner vel egentlig også litt grann i vår utrolig rare form for AI. Og aldri skjønt helt hvorfor vi forventer at vi skal klare å bygge dette her inn i noen maskiner. Men sorry, Klas. Ja, nei, det er jo veldig spennende, for det er jo, man har jo intelligensbegrepet så klart også på mennesker, og hvor man også kan være intelligent innenfor spesifikke fagområder. Man kan være kjempegod i sjakk, men det viser seg stadig vekk at de beste i sjakk ikke nødvendigvis er intelligente på andre områder i livet. Og så var det vel allerede i 1904, hvis jeg husker riktig, at Spearman introduserte det han kalte en G-faktor innenfor intelligensområdet på mennesker. For det man så var jo at en som var intelligent i et fagområde, det var en korrelasjon. Så det ofte så er det intelligent også på flere områder i livet da. Og det er den generelle intelligensen som mennesker også har jo samme, at du kan være knallintelligent innenfor et område, men ikke nødvendigvis et annet. Men så snakker man i dagliglivet særlig om intelligens som litt med den generelle intelligensen. Og det samme har man jo da innenfor algoritmer. Nå har du algoritmer som er knallgode på bildegjenkjenning, på spille sjakk for eksempel, men de er ikke generelle enda. Vi er langt fra en slags generell kunstig intelligens i fagfeltet kunstig intelligens. Da. En av de tingene som fascinerer meg der er... Det er veldig mange som har lest Daniel Kahneman og Thinking Fast and Slow og alle disse kognitive bias, altså disse kognitive shortcuts, hva heter det på norsk? Snarveier. Snarveier som vi mennesker bruker og som ofte fungerer, men av og til fører til katastrofer. Og Amos Tversky, som har jobbet med ham, ble spurt om han er bekymret for kunstig intelligens og en verden hvor det blir for mye kunstig intelligens. Og så sier han at nei, det eneste han er bekymret for er naturlig dumhet. Og det er sånn. Vi mennesker er også av og til litt arrogante i forhold til hvor fantastisk vår egen intelligens er. Men hjelp meg bare veldig kort å sortere litt grann rundt disse begrepene på hvis vi sier at det finnes da, hva sa du Inga, generell kunstig intelligens og smal kunstig intelligens, eller anvendt, ikke sant? Og så finnes det forskjellige grader av smarthet i disse, eller forskjellige matematiske metoder som leder til veldig forskjellig effektivitet da, i kunstig intelligens. Og hvis jeg sier fire kategorier, si om jeg har klart å dekke det viktigste. Det ene jeg tenker på er ekspertsystemer. Så tenker jeg på maskinlæring. Så tenker jeg på dyp læring og neurale nettverk. Og så er det kanskje noe mer her, type disse modelleringssystemer, eller noe mer sånn statistikk satt på strøm. Da. Jeg vil jo putte det viktigste. Jeg vil putte dyp læring og statistikk satt på strøm inn under maskinlæring. Maskinlæring er automatisk statistisk analyse, og dyp læring er en måte å gjøre maskinlæring på. Så jeg ville heller, ok, vi skal prøve å få til fire da. Innenfor kunstig intelligens vil jeg ha, som du sier, ekspertsystemer. Folkefavoritt er jo Clippy i Word. Husker dere det sykt irriterende bindersen? Det er et ekspertsystem. Er det rart de gikk av mot den? Så har vi maskinlæring, så har vi resonering og formelle system og formell logikk og så videre. Og så vil jeg si at vi har robotikk. Det ville vært liksom mine fire greiene innenfor AI. Men det dro jeg frem nå. Vi kommer tilbake til hva de er, men du putter da matematisk modellering og dyp læring inn i maskinlæring. Og det er som du hadde en veldig fin definisjon på det, Inga. Du sa det er automatisk dataanalyse, statistikk og mønstergjenkjenning og dataanalyse. Ja. Også data og mål inn, korrelasjonsgjenkjenning ut. Ja, fra data til korrelasjoner. Ja. Korrelasjoner er et vanskelig ord, men kan man si mønstre? Ja. Eller så kan man gå og øve, og så kan man lære seg å si korrelasjoner. Og så kan man bruke nøyaktig det begrepet man mener. Ja. Så kan man miste middagspartneren sin. Kan finne noen andre. Jeg kan bli med på middag. Ja. Da kan vi nære det sammen. Det blir så mye bedre etter et glass vin, vet du. Ja, vin og god stemning korrelerer. Ikke sant. Ja, hva sier du, Klas?
Nei, jeg helt enig. Vin og god stemning korrelerer ofte, ikke alltid. Men det nok en slags korrelasjon der. Det viser også forskjell på naturlig og kunstig intelligens. Jeg vet ikke om maskinene ville synes dette så veldig morsomt. Nei, det er sant. Humor er vel også vanskelig i kunstig intelligens. Men nei, jeg enig med den grovinndelingen der, da. Og det som spesielt igjen da, med maskinlæring er jo typisk lærer, da. Og datamengder og prosessorkraft har vært viktig, og disse dyp læring som Inga er helt riktig enig plasserte inn under maskinlæring, der har det jo virkelig skjedd mye, som jeg sier, de senere årene. Og det er jo det du ofte leser om i mediene, og det er jo også der du har en viss grad av inspirasjon fra hjernen, da, hvor man bygger opp et kunstig nevralt nettverk, akkurat som vår hjerne er et nevralt nettverk. Så det er jo det man ofte ser i media nå for tiden. Vi kommer tilbake til Inga Spire om et lite øyeblikk. Jeg har bare lyst til å henge meg bittelite grann inn i humor som tema. Fordi det fascinerer, altså alle vi som har lest disse gamle gode science fiction-greiene fra HAL og Odysseen til sånn type Moon is the harsh mistress og så videre, så er man alltid en eller annen sånn superintelligent datamaskin som skal prøve å lære seg humor. Og det går så dårlig. Og det har noe med hva humor er, ikke sant? Det er det er vår menneskelig evne til å delighte, til å kose oss med det ulogiske. Når noen slenger inn noe av det motsatte, av det som ville vært naturlig å si eller å snakke om, så er det morsomt, ikke sant? Mm. Det er ikke så veldig lett å lære det bort til maskinene, for de klarer ikke å se den konteksten hvor tvetydighet plutselig blir morsom. Nei. Nei, altså, og særlig det nøkkelordet der kose seg, da. Det er en maskin koser seg jo ikke. Det var vel også det Kasparov sa da han ganske overraskende for han selv, tror jeg, tapte sin kamp mot Deep Blue for mange, mange år siden, hvor han gikk illsint ut. Han hadde ikke regnet med å tape mot maskinen. Han var jo egentlig ikke vant til å tape helt, han tapte jo aldri egentlig. Så tapte han mot en maskin, og da var jo kommentaren hans, men nøt Deep Blue-seieren. Og det er jo det er nettopp det humor. Du kan alltid lage algoritmer som det er en del algoritmer som faktisk lager noe som mennesker kan gjenkjenne som humor, altså etteraper humor. Noen ganger så blir det veldig feil og veldig teit, men jeg har sett algoritmer som gjør det relativt bra også, i hvert fall hvis du velger ut de som fungerer på en måte. Men det er klart, maskinen i seg selv har jo ikke noe humor, den bare etteraper et mønster. Jeg tror at vi mennesker har også en sånn iboende evne til å kose oss over mønstre. Også vi liker å finne mønstre, og det er kanskje noe av det som driver vår intelligens. Jeg satt i bilen i dag og trengte litt Dire Straits gitt situasjonen i verden, og det er et eller annet, så tenker jeg, det er den rytmen som de klarer å dra meg med på, som den gleden over rytmen og mønstrene og så videre, det tror jeg driver i menneskelig intelligens, og det driver i maskinintelligens også, men som du sier, Klas, de skal bare gjøre jobben, ikke nødvendigvis kose seg med jobben. Men Inga, til dine fire, hvis vi holder maskinlæring som det store utenfor, så hadde du tre andre. Det ene er ekspertsystemer, det andre er formelle syntaktiske systemer, og det tredje var robotikk. Ja. Nå må jeg bare si at det her dro jeg frem nå. Jeg vet ikke om det her er liksom faktisk den formelle definisjonen. Nei. På områdene til kunstig intelligens. Nei. Men ja. Vi prøver å hjelpe folk å forstå litt, og så skal vi egentlig bruke resten av tiden på maskinlæring. Og hvorfor det har blitt egentlig relevant for verden og bedrifter. Men la oss bare tikke av litt de fire. Hvorfor er robotikk kunstig intelligens, for eksempel? Nei, målet med robotikk er jo å lage fysiske autonome systemer, vil jeg si. Så det er vel kanskje mer den der tradisjonelle maskinen skal gjøre jobben for oss, tanken. Altså vi mennesker har jo alltid likt å bygge maskiner som skal gjøre den tunge løftingen og de farlige oppgavene for oss. Og det er vel... Ja, Teslaen min er en god robot. Den har sensorer og klarer å forholde seg til verden og klarer til hvert også å skjønne mer og mer om verden, men i grunnen så gjør den det den er programmert til å gjøre. Ja, det er jo litt maskinlæring inne i Teslaen din også, for å gjøre skikkegjenkjenning, altså for at Teslaen din skal klare å liksom skjønne hva den ser på, så brukes det jo maskinlæring. Så det er vel kanskje når alle de her forskjellige tilnærmingene kobles sammen at vi faktisk får ut intelligent oppførsel. Det har jo vært...
diskutert mye i de forskjellige fagmiljøene at kanskje ikke en av de her veiene er veien til intelligens, men at man må sette sammen flere. Altså vi mennesker kan både lære, som du sa, fra mønster. Vi kan gjøre mønstergjenkjenning, som ville vært maskinlæring, men vi kan også resonere. Så vi kan bruke, det er vel det som er system 2 i Kahneman sin bok. Vi kan skjønne når vi må sette oss ned og tenke saktere og logisk gjennom ting. Så bruker vi jo sånn sett teknikker fra flere områder innen kunstig intelligens. Så jeg vil si at Teslaen din, der har vi både robotikk og maskinlæring, minimum. Ja, og maskinlæringen der er imponerende og forandret seg også veldig mye de siste årene. For der også bygger man dype neurale nettverk, men det endringen som har skjedd underveis i Tesla var at tidligere så ble beslutningene som din bil gjorde, de ble basert direkte på videostrømmen den fikk inn, som egentlig bilder da. Men det som har skjedd nå er at i de nye versjonene så lager de, og det er veldig likt hvordan menneskehjernen fungerer, de lager en forenklet modell av virkeligheten, så du kan se en slags dataanimasjon av de viktigste tingene som er foran bilen, og så gjør den maskinlæringen og beslutningene på den modellen da. Så maskinlæringen blir både brukt til å gjenkjenne verden rundt seg, hva som er foran bilen. Men også så har du mellomsteget hvor du lager en slags mental modell i Tesla. Og det er den forenklet mentale modellen man gjør beslutninger på egentlig. Da. Og la oss holde på med Tesla bittelite grann til. Forresten, det er min Tesla er hos min far som kjører, som alltid to, og kjører mine barn veldig mye, og han er en av de mest intelligente menneskene jeg vet om, men det er veldig fascinerende å se hvordan dette intelligente mennesket krangler med den intelligente bilen. Helt uenig. Men denne Teslaen har en modell av verden rundt seg, og det er noen spennende datastrukturer og noen generaliseringer, abstraksjoner som er med i denne modellen også, ikke sant? Den lærer om den verden rundt seg som et barn på mange måter, for den modellen, det jeg har lyst til at dere skal kommentere på, er det sånn at den modellen av verden som min Tesla, og kanskje derfor også alle de andre Teslaer også, blir den bedre over tid? Det er jo i hvert fall håpet og tanken, da. Og det er jo ikke sånn at en Tesla lærer bare, her lærer jo alle Teslaene sammen, så du har jo en voldsom data, potensielt også en voldsom datainnsamling da, som den kan lære av, men man ser jo stadig vekk da, at ting går litt i rykk og napp ettersom det kommer nye algoritmiske framskritt og så videre. Og det er jo ikke alltid at ting går i riktig retning heller, men stort sett så gjør noe det, og de har jo hver gang du griper inn og overstyrer autopiloten, så kan jo den filmen i prinsippet da bli sendt til Tesla, og så kan de se hva som gikk feil, og så trener de ekstra på det som gikk feil for å prøve å tette det hullet. Så det er jo sånn den teknologien går fremover. Ok, og maskinlæringen her dreier seg da om at den finner nye mønstre i de dataene om verden rundt seg, men kanskje også om sine egne data? Eller hvor er maskinlæringen? Bare for å liksom gjenta det en gang til for folk. Det vet jeg ikke om jeg skjønte spørsmålet. Hvor er maskinlæringen? Altså, I eksempelet rundt Tesla, at den hva betyr maskinlæring i dette tilfellet, i eksempelet? Jeg kan gjerne ta den. I hjernen, som i kunstig nevrale nettverk, så har du enkelte bestanddeler som man kaller nevroner. De her blir koblet sammen i et stort nettverk, og så har du også hjernen og også i kunstig nevrale nettverk så har du noe som heter synapser, altså sammenknytninger mellom disse nevronene. Og læring i hjernen, akkurat som i kunstig intelligens, er når disse sammenknytningene, det er i prinsipp i et kunstig nevralt nettverk bare et tall som viser hvor sterkt to sånne nevroner er knyttet sammen. Og når du gjør noe feil eller noe riktig, så kan du gi tilbakemelding til systemet ditt om det var bra eller ikke. Og så kan du forandre disse vektene mellom sånn som signalet flyter lettere eller vanskeligere mellom to nevroner. Da. Og det er det som er læringsprosessen, hvor man tilbakepropagerer gjennom hele nettverket et signal som på en måte forandrer disse vektene på synapsene. Og dette skjer i en datamaskin som bor et eller annet sted i bunnen av min Tesla? Og det vil være mange maskinlæringsmodeller i en Tesla. Altså, en vil være flink og
ja, altså tolke det den ser. Og en vil være flink å tolke signalene som kommer fra dekkene til å finne ut om den sklir. Og, altså, det vil være mange forskjellige sånne smale kunstig intelligenser som du nevnte tidligere, som er liksom eksperter på sitt område da. Det har ikke noe hensikt i seg selv å lage en enorm maskinlæringsmodell som kan liksom styre en hel bil og tolke alle dataene som kommer fra de forskjellige plassene, for det er mye lettere, ikke sant, å tune og optimalisere en modell med et lite ansvarsområde. Så litt sånn som mennesker har et hjerne her og et hjerne i en eller et hjerne, jeg vet ikke det engang. En hjerne. En hjerne. En hjerne her og en hjerne i magen, så har Teslaen vår en hjerne i dekkene og en hjerne i kartene sine og så videre. Men noen gang tenker jeg at den antropomorfiseringen kan gå for langt. Ja, nei, men vi har jo mange prosesser i hjernen vår som er mer eller mindre sammenkoblet. Og veldig mye, nå er jeg tilbake til Kahneman igjen, veldig mye er jo også automatisert, ikke sant? Og sånn er det også i roboter. Du har en del, hvis en robot faller, så er det typisk en forhåndsprogrammert algoritme som reiser den opp igjen, ikke sant? Hvis den går rundt og utforsker ting, så er det et helt annet nettverk som styrer hvordan den agerer. Sånn er både igjen hjernen og kunstige nevrale nettverkerne, og hvis du går til Tesla og avanserte roboter og så videre, så er det flere nettverk og flere moduler som styrer det sammen. Men dere, vi snakket litt om maskinlæring, og vi snakket litt om robotikk nå relatert til noe som folk kan forestille seg. Finns det noen ekspertsystemer og noen formelle disse syntaktiske systemer som vi kunne hekta på eksempler? Hvordan kan folk eller hvor brukes en ekspertsystem? Hvor kan du nevnte denne her Word Klippi, ja. I helsevesen, noe sånn diagnostikk, ja. Eller hva er de mest vanlige eksemplene så folk kan ha et bilde i hodet på de? Ja. Ekspertsystemet var vel den mest populære kunstig intelligensen en veldig lang periode, og da, fordi da hadde en ekspert satt seg ned og liksom har koda, altså ekspertisen sin da, og så kunne noen som ikke var eksperter bruke systemet og få ut ekspertise i andre enn. Så liksom, de første chatbotene, jeg tror de fleste chatbotene i verden fremdeles er ekspertsystemer. Men jeg vet ikke, Klas, du har sikkert noen eksempler fra helsevesenet. Ja, nei og innenfor helse som du nevner, Silvia, så hadde du programmer da, hvor du kunne, ikke sant, programmere inn blodtrykk over det samtidig som du har det og det symptomet og det og det symptomet, og så kommer konklusjonen i bunnen, ikke sant? Så du har masse input som du legger inn, og avhengig av de inputene, da, så går du nedover et slags beslutningstre, og så ender du i en beslutning på hva du skal gjøre. Og det kan du kalle kunstig intelligens. Man kunne jo, altså vanligvis så tenker man jo på intelligens at man bør lære å bli klokere med tiden, men det er klart man kan tenke seg at man har en slags omnipotent kunstig intelligens som bare kan alt, og som er perfekt, og som er kjempeintelligent også. Og da har man helt klart kunstig intelligens. Kunstig intelligens må ikke lære. Men det er jo som jeg sier, det er i senere årene at disse lærende systemene som dyplæring og så videre har jo virkelig tatt over de senere årene da. Men tidligere var det enklere å programmere det inn. Mm. Ikke sant? Hvis jeg prøver å overforenkle nå, la oss si et sjakkspill, så hvis jeg hadde programmert dette sjakkspillet til å vite hva som er lovlige trekk, og kanskje også hva som er luretrekk, hvis man tenker 2-3 steg frem da, utifra hvert, så er det en slags ekspertsystem. Men hvis den klarer å lære ut av sine egne spill, og utvide repertoaret sitt, så begynner vi å bevege oss mot maskinlæring. Ja, så den første du nevnte var jo Stockfish, som var beste sjakkdatamaskin frem til 2017, og så kom AlphaZero og tok over, og det var en maskinlæringsmodell som hadde lært seg å bli grisegod i sjakk av å spille mot seg selv, og er vel fremdeles ubeseiret. Ja, og to andre eksempler da, denne her Deep Blue, som vant over Kasparov, var det ekspertsystem, eller? Ja, det var en bragd av søkealgoritmer og smarte måter å sette sammen ekspertsystemer på, og hardware og i det hele tatt, men det var ingen maskinlæring der. Mm. Og det var den samme maskinen, mer eller mindre, som vant over disse gutta i Jeopardy. Og det også virket sånn superintelligent, fordi men det var også bare masse regler. IBM Watson? Ja. Ja.
Ja, det kjenner jeg faktisk ikke til hvordan den fungerer, men utviklingen innen sjakk-computere er jo akkurat som dere sier, og det er også spennende at de første versjonene var på en måte hardkodet og brukte brute force på å regne seg fremover alle mulige varianter, og også hadde masse tabeller, ikke sant, i slutspill så skal du spille sånn og sånn og sånn, og jeg tror den første maskinen der hadde vel også alle Kasparovs partier som på en måte visste hvordan Kasparov pleide også å spille og så videre, for den skulle møte han. Mens etter hvert så har de gått over, som Inga sier, AlphaZero er jo da bruker dyplæringsteknikker. Den er også noe som heter Monte Carlo Tree Search, hvor han søker seg fremover i varianter og så videre, men den har også to nevrale nettverk, noe som heter Policy Network og Value Network, hvor han vurderer stillingen da, og kan søke veldig effektivt. Det er jo det som er egentlig hensikten da. Ja, dere, nå må Inga gå og eksaminere folk, men Inga, hvis jeg kan låne deg ett minutt til. Vi har egentlig ikke kommet inn i deien ordentlig, for vi har kommet til å beskrive noen gode eksempler på maskinlæring. Men dette her er nå, sier vi, relevant for alle bedrifter. Og det er noen veldig spennende dilemmaer også. Du har nevnt for oss, eller du og Klas har nevnt temaer som forklarbarhet og algoritmetilsyn som relevante for fremtiden. Kan dere si veldig kort hvorfor? Det var 30 sekunder hver. Kan vi ikke heller få komme tilbake? Nei, men du har rett deg. SSB sin statistikk fra i fjor viste jo at 1 av 10 norske bedrifter bruker kunstig intelligens på en eller annen måte. Det er sinnssykt mye. Tenk på alle bedriftene i Norge. 1 av 10 bruker kunstig intelligens, helt om vi vet det. Jeg har gått i bresjen virkelig for et algoritmetilsyn før, fordi at jeg tror at det ville gjort oss en tjeneste i Norge. Det ville gitt oss større grunn til å stole på kunstig intelligente systemer, på akkurat samme måte som vi gjør liksom, andre revisjoner og har et mattilsyn og så videre. Og det ville hjelpe oss å gjøre de avklaringene vi trenger i Norge på hva er lov og hva er lurt. Det vil gi oss en anledning til å diskutere standard og fremgangsmåter, og faktisk også til å bygge kompetanse selv. For jeg er litt bekymret på hvor mye basiskunnskap og kompetanse vi kommer til å ha på kunstig intelligens fremover i Norge, fordi trenden er å kjøpe systemer i stedet for å utvikle dem selv. Og det er bra, det er lurt, det er vanvittig dyrt, og det er vanvittig karbonavtrykk å utvikle store maskinlæringsmodeller. Så hadde jeg vært konsulent for en bedrift, hadde jeg alltid anbefalt dem å kjøpe et system. Men hadde jeg vært politiker i Norge, så hadde jeg alltid bedt folk om å faktisk utvikle systemer selv, sånn at vi får oss litt egen kompetanse. Så det er veldig mange aspekter der. Jeg kommer veldig gjerne tilbake og prate om det også. Ok, jeg tror kanskje avslutningsvis, Klas, si 2 setninger om forklarbarhet, og så lover vi å komme tilbake til dette her, blant annet i masterclass, som du skal gå i dybde på det. Hvorfor skal folk bry seg om forklarbarhet? Nei, det er... Ja, nå starter vi egentlig med podcasten her, eller ja, debatten her. Men det her er jo utrolig spennende og utrolig viktig, og det er ikke alltid det er like lett å forstå hvorfor en algoritme gjør en bestemt beslutning. Og som menneske så vil man jo gjerne forstå beslutningen, og spesifikt, altså hvis det brukes innenfor NAV-system eller et eller annet som har stor påvirkning på livet ditt, så vil du ikke bare få the computer says no, at du bare får et avslag, du vil ha en god forklaring, og det skal du også ha. Og derfor så må vi ha forklarbar kunstig intelligens i mange områder, og så har Inga og jeg diskutert det før om man må ha det i alle områder eller ikke, og det er en spennende diskusjon da, uten noe klart fasitsvar. Veldig bra. Dere, kjempetusen takk for en god prat om kunstig intelligens og fremtidige muligheter, eller i hvert fall nåtidens dilemmaer. Takk. Hei, og velkommen til dette andre panelet i Learn AI Deep Dive-webinaret. Med oss nå har vi Ishita Barua og Morten Goodwin, og de er mine personlige helter på formidling rundt AI
og på forskning og anvendte muligheter for AI i Norge. Og jeg gleder meg veldig til å høre deg litt mer, både praktisk og anvendt på type helseområdet, om hvorfor er AI relevant for oss. Før vi gjør det, så håper jeg at vi kan høre hvem dere er, og hvorfor dere synes tematikken er spennende. Og da tar vi samme rekkefølgen som vi ser navnene i headingen, og da er det Ishita først, og så Morten. Velkommen. Tusen hjertelig takk. Ja, jeg heter Ishita Barua. Jeg lege og stipendiat ved Oslo Universitetssykehus og Universitetet i Oslo. Jeg forsker på bruk av kunstig intelligens innenfor tarmkreftscreening og koloskopi, som er en form for tarmkikkertundersøkelse inni tykktarmen. Så det man leter da er man leter etter forstadier til tarmkreft eller faktisk tarmkreftsvulst. Og det er jo bare en av måtene å bruke AI på innenfor helsevesenet. Det finnes og vil etter hvert utvikles enda flere former for å utnytte dette ekstremt sterke verktøyet, kan man jo kalle det, og supplere oss leger. Og så er det jo sånn at innenfor denne forskningen, det er jo fortsatt veldig prematurt. Det er ikke veldig mange sykehus som har tatt dette i bruk. Egentlig ingen. Det er mest på forskningsstadiet foreløpig. Så det vi ser frem til er egentlig at flere leger i tiden fremover, de neste par årene, kanskje får oppleve å ta dette i bruk og gjøre jobben sin enda bedre. Så hyggelig. Jeg kjenner jo det Ishita før. Jeg Morten Gudvin, professor ved Universitetet i Agder og Oslo Met, og har litt tentakler andre steder også, men jobber med kunstig intelligens, men fra et informatikkståsted, så jeg lager disse dataprogrammene, lager disse dype algoritmene, som det ofte kalles. Og mange av de områdene jeg jobber er utenfor helse, men mange av de er innenfor helse også. Blant annet så jobber vi med å predikere tilstedeværelse av Alzheimer fra MRI-bilder. Kan denne personen ha... ligger det an til at denne personen får Alzheimer eller en annen kognitiv utfordring, kanskje. Vi jobber med hudsykdommer, sammen med et firma som heter Askin, som da skal oppdage forskjellige sykdommer, enten det er type akne som utvikler seg over tid, det er et sår som kanskje ikke gror som det skal, eller det er mer alvorlige sykdommer som kreft og så videre, som man bruker kunstig intelligens til å hjelpe legene, for det Ishita sier er å hjelpe legene, tror jeg er helt nøkkelen. Og så holder jeg på med et firma som heter Iveo, hvor vi da jobber med aldersdemens og kunstig intelligens. Så tanken der er å hjelpe folk som har en demenssykdom, for eksempel Alzheimer, å få en litt bedre hverdag, få en bedre kobling med de rundt dem. Kan man liksom kommunisere med en person som er på vei til å miste taleevnen, for eksempel på grunn av demens. Så jeg er jo helt enig i det Ishita sier. Dette er verktøy som kan hjelpe leger her i dette tilfellet. Dette er en interessant samtale både for da folk som jobber i medisin, folk som jobber med utvikling av teknologi for medisinsk bruk, eller velferdsbruk for den saks skyld, men også for alle de andre blant oss som har behov for disse tjenester og kommer etter hvert til å ha noen av legene våre, i hvert fall i lomma vår, i telefonen vår for eksempel. Det verktøy som du nevnte, Morten, Ask Me, er det det? Ja, Ask In, ja, riktig. Ask In. Ja, ja, det står skin på hud, så artificial skin kanskje. Så, nei, så, ja, så, riktig. Jeg har blitt faktisk anbefalt å ta og bruke det nylig i et apotek, hvor apotekaren sa at det var veldig nyttig hvis du bare lurer på om det var noe eksemgreier og sånt. Det er så krevende å få tid hos spesialister og så videre, så det er ikke det at det skal erstatte lege, men av og til kan det bare hjelpe deg og bestemme deg om dette er noe du må gå videre med eller ikke, og sånn blir det mer og mer av fremover. Helt enig, og Askin appen er jo et veldig godt eksempel, tenker jeg, for der sitter det leger selvfølgelig med god kompetanse, dermatologer, hudleger, som får informasjon, får et bilde fra en bruker og lurer på, er dette eksem som jeg bør behandle, eller er det noe vanlig? Utvikler den seg over tid som den skal, eller fungerer medisinen type? Og så er vi ganske sikre på, vi har sett masse eksempler på, at når du putter kunstig intelligens på toppen av dette, så får legene mer informasjon, mer innsikt og bedre forståelse av det som skjer. Så som du sier, på ingen måte en lege egentlig, men det er mer en
verktøy som gjør at de får litt bedre måte å jobbe på, sånn at de kan ta en bedre avgjørelse, og kanskje litt raskere avgjørelse også. For en av de tingene de som hvis nok vanlig, har legene fortalt meg, at bare se det litt an, som et vanlig svar da, over tid. Og det kanskje ikke så, kanskje pasienter tenker at jeg vil gjerne ha noe mer, og, mens en av de litt sånn tricky tingene her, for det dette en sykdom som utvikler seg, såret blir litt større, eksemen blir litt større, og bare se det litt an, kan jo da være noe som man kan gjøre delvis automatisk. Ta en bilde hver dag, for eksempel, uten at man trenger medisinsk konsultasjon hele tiden. Og da kan man se, jo da blir for eksempel såret litt mindre hver dag, og da funker det som det skal da, type. Vi har bare lyst til å kommentere bare veldig fort før vi slipper inn i skita, så håper jeg egentlig at dere to kan utveksle de beste erfaringene dere har. Men det ene jeg har lyst til å si, Morten, at medisin et utrolig potent område for å anvende AI, og så vil AI påvirke alle aspektene av våre liv. Ikke sant? Så det veldig spennende for folk om de tenker overføringsverdi av det vi snakker om her, fra medisin til mye annet. Og så vil jeg også si at det dere nevnte begge to om aldersdemens og andre aldersrelaterte mentale kroniske sykdommer. Dette kommer kanskje til å være et av våre største folkehelseproblemer når vi lever så ekstremt lenge som vi gjør fremover. Sånn at dette her også veldig, veldig viktig for å effektivisere samfunnet vårt fremover for å kunne finansiere helsa. Ja, så det jo helt enig, og aldersdemens jo også utrolig spennende, for det jo skumle sykdommer, Alzheimer og disse andre, og man mister koblingen til, man mister følelsen med sin mor eller sin far eller sin onkel eller hva det er, men så vet man at disse har det bra eller har det ikke bra, noen ganger gjør de litt rare ting, de går ut uten jakke på midt på natten for eksempel, og det mye sånne ting som aldersdemente har utfordringer med, som kunstig intelligens kan hjelpe til. Så alternativet jo ofte å sende folk på sykehjem og aldershjem og sånn, og ofte så må man det, men her kan man da kanskje få en teknologi til å hjelpe både de som har denne demenssykdommen og få en bedre hverdag, men vel så mye folk som er i nærheten og tenker, hvordan har mamma hatt det i dag? Har hun hatt det bra? Eller har hun ikke hatt det bra? Klarer jeg å snakke litt med henne på en måte som er litt vanskelig ellers? Og den typen kjærlighet som man kan kunstig kan hjelpe litt til med, da, det tror jeg har god styrke. For det jo liksom, poenget er ikke teknologien, da, selv om jeg, som teknologien der, du har jo ikke gjort noe annet hele livet, så er jo ikke det poenget. Poenget er, liksom, her skal vi få det bedre for disse demente, eller de som har sykdom, eller de som da eventuelt har forstadiet til tarmkreft. Er du ikke enig i skita? Jo, jeg er helt enig. Det var jo også sånn det startet for min del. Selv om jeg alltid har vært en... jeg har likt realfagene veldig godt, så sånn det kunne også like gjerne vært at jeg hadde gått inn i matte eller naturfag, biologi eller noe annet. Men det ble noe medisin. Og med det så betyr det at det var, selv om det er en interesse der for naturvitenskapelige metoder, så er det litt annen måte å jobbe på innenfor medisin. Mye mer empirisk, evidensbasert, og en annen tilnærming for at det er menneske i sentrum, som gjør at for eksempel når du står der og undersøker en pasient, eller skal utrede pasienten, du skal finne ut hvorfor vedkommende har de og de symptomene, hvordan du kan hjelpe pasienten med på en måte å oppnå smertefrihet, eller at du finner ut hvorfor noe er galt, hvorfor noen har vondt, så er det en helt annen måte å tenke på. Og det er der kunstig intelligens kan komme inn som et veldig nyttig og potent verktøy som vi har diskutert her nå. Jeg har fortalt denne historien her flere ganger, så til de av lytterne som har hørt den før, så beklager jeg, men den er veldig illustrerende for hvordan man starter med kunstig intelligens når man er lege og har en helt annen bakgrunn. Og det er jo da å stå der som en ganske sånn fersk, ferdig turnuslege som skal begynne rett på spesialiseringsbiten. Altså jeg hadde valgt meg inn i koloskopi og se på dette her med tarmskikkelundersøkelser og gjøre koloskopier. Og det jeg ble veldig fort klar over, som jeg selvfølgelig skjønte gjennom hele turnustiden, er at du er jo helt prisgitt.
dine egne evner, din egen fagkunnskap og erfaring, sånn at hvis du har lite erfaring, så du desto mer avhengig av gode kollegaer rundt deg. Og så det til syvende og sist du som likevel må ta noen selvstendige valg. Det ikke alltid du har en kollega i umiddelbar nærhet. Du kan også ha en dårlig dag, du kan være sliten, du kan være trøtt. Det jo helt, i motsetning til roboter, så vi på en måte mennesker av kjøtt og ben, sånn at det litt annerledes for vår del. Og når du gjør undersøkelser, så blir du veldig bevisst på at her må du være toppfokusert, du må være nesten som en idrettsutøver. Det menneskeliv det snakk om. Sånn at i opplæringen av disse undersøkelsene så tenkte jeg litt på det at herregud, hvis jeg blunker, det nok. Det selvfølgelig ikke så små marginer alltid, men det kan være. Og da når du undersøker tykktarmen og ser etter forstadier til tarmkreft, dette ørsmå forandringer, det ikke alltid man ser det med det blotte øyet, men som ofte så gjør man det. Men man skal lete etter disse, man ganske uerfaren, da du prisgitt å ha en god veileder bak deg, det det ene. Du står jo ikke alene og gjør disse tingene i starten, men på et eller annet tidspunkt så skal du bli selvstendig. Sånn at du må være veldig bevisst på din egne begrensninger, rett og slett. Og litt med tanke på at når da slår det deg jo veldig ofte. Finnes det noen verktøy som kan gjøre den jobben enten bedre enn deg, eller at du blir flinkere til å gjøre jobben. Så det var sånn dette her med kunstig intelligens for meg startet denne interessen, at det finnes jo faktisk, vi har jo faktisk verktøy som kan gjøre oss flinkere. Og det gjelder, som tidligere nevnt, det gjelder ikke bare innenfor koloskopi, men typisk ting som tar for seg bildediagnostikk, hvor det menneskelige øynene, altså blått øye, ikke nødvendigvis det aller beste verktøyet, men at du har maskiner, du har kunstig intelligens som både ser bedre, men også kan hjelpe deg med å skille mellom farlige forstander. Sånn at det var en veldig sånn hands-on måte å komme inn i denne verdenen på for en som er lege og som egentlig ikke har noe teknisk bakgrunn. Det tror jeg kanskje blir måten veldig mange andre vil komme inn på det her også. For det jo litt sånn, vi har jo forskjellig inngangsvinkel, og min jo mer teknisk, ikke sant, lage algoritmer og så videre. Og når jeg trener opp den kunstig intelligensen som vi ofte gjør, så deler jeg dataen i to, ikke sant? Jeg tar del av trener dataprogrammet opp og påpasser at det funker, og så tar jeg en annen og tester det. Og så jeg egentlig ferdig. Da jeg slutt med min algoritme. Og enten det for å oppdage hudsykdommer eller prediksjon av Alzheimer og så videre. Og så publiserer jeg artiklen og så videre. Men jeg vet at du vil gjerne ha et steg til. Vil ikke det, Ishita? Hva er det som mangler i min verden? Unnskyld. Det jeg tenker ofte er litt av kanskje til og med et kommunikasjonsproblem mellom teknologer og klinikere, er at å teste ut en modell, en maskinlæringsmodell, på et ferdig innsamlet datamateriale. Og det er på en måte det som det vanligste, disse retrospektive studiene. Mm. Som på en måte du har et datasett, du har kanskje journaler, du har tilgang på ekte pasientjournaler, og så har du en maskinlæringsmodell, som for eksempel kan finne frem til allergier hos pasientene, og lese mange tusenvis, millioner av journaler på en måte som selvfølgelig menneskelige leger ikke kan. Vi hverken kommer til å klare det på den tiden, eller huske det som står der, eller finne fram. Så det er på en måte en konkurranse vi taper veldig lett. Så hvis du har en maskinlæringsmodell som kunne gjort den jobben, så ville det typisk sett blitt testet ut på disse retrospektive dataene. Det er allerede samlet inn. Det du da får veldig ofte er et resultat som på en måte er litt kunstig i den forstand at dette er jo ikke sånn det kommer til å gjøres. Det er ikke sånn det vil brukes nødvendigvis i klinikken. Og det er heller ikke da testet i en ekte klinisk setting. Fordi den tar på en måte ikke inn ytre faktorer som når legene er innblandet i dette her. Til sammenligning så kan du si at hvis du hadde brukt en sånn maskinlæringsmodell på nye pasienter som blir inkludert og nye journaler, for eksempel i en setting hvor det legene selv som bruker denne maskinlæringsmodellen, så vil du ikke nødvendigvis se det samme resultatet. Og det det de få studiene som gjort, som kalles da prospektive, det ikke samlet inn allerede, men det foregår i samtid, så ser du at resultatene spriker mye mer. Sånn at ideelt sett så hadde jeg sett for meg at man gjør både de studiene som allerede gjøres nå, de retrospektive, men at de etterfølges av mer kliniske studier hvor ekte leger
med og faktisk bruker disse maskinlæringsmodellene. Jeg tror ikke dette her skyldes brukerfeil alene. Jeg tror det skyldes ytre faktorer vi ikke helt har forstått. For eksempel, min egen erfaring at jeg kan ta en maskinlæringsmodell i en etasje av et sykehus, gå ned en etasje og ikke få det samme resultatet. Så den generaliserbarheten ikke testet ut godt nok, uten at man har noen god forklaring på hvorfor det skjer. Til sammenligning så vil ikke en lege miste ferdighetene sine på vei ned den trappa fra en etasje til en annen. Sånn at jeg tror at det å teste ut ting i ekte kliniske situasjoner med ekte pasienter helt essensielt. Jeg tror dette her har blitt snakket så mye om nå at det også noe vi kommer til å se. Litt av problemet jo egentlig at det må satses på, det må allokeres ressurser. Det tar jo lang tid å gjøre sånne studier. Det jo grunnen til at vi har, hvis du sammenligner med legemiddelstudier, så tar det før, i hvert fall før pandemien, så tok det 10-15 år å lage vaksiner. Det er ikke 10-15 år på oss til å finne ut av om en maskinlæringsmodell fungerer eller ikke. Det en utdatert. Ja. Det fordi jeg er helt enig at man må ha et klinisk studie etterpå, for man blir jo, når man trener opp disse algoritmene, så selv om man er metodisk korrekt og deler dataen i to og så videre, så blir man likevel veldig ekspert på akkurat det datasettet, og hvis det er, la oss si 100 pasienter, da, så er du som ekspert på akkurat de, og da kan man tvike og få disse algoritmene til å bli veldig god, men på akkurat de type ting da. Selv om alt er riktig, så kan det jo være en utfordring der, men det er ikke alltid det heller er tilfellet. Vi har, som jeg nevnte tidligere, så jobber vi litt med prediksjon av Alzheimer, og der har vi gått gjennom en rekke publiserte studier, riktig nok ikke, men på et kjent datasett som heter ADNI, som er et sånt amerikansk datasett for Alzheimer-pasienter. Og jeg har funnet ut at det er enormt mye metodiske svakheter selv på informatikk-biten, altså type man kan predikere tilstedeværelse av Alzheimer med 99% nøyaktighet mange år frem i tid, som er helt totalt urealistisk å gjøre. Og da ser vi, at det er veldig lett da, å slurve bittelitt med studiene, det teknologibiten, som gjør at man virker magisk veldig, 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 veldig bra. Det er ikke så lett å merke når vi sitter og leker med de dataene hele tiden, og så plutselig, ja, nå fungerer det helt voldsomt bra, nå er det på tide å publisere. Og da er det jo, da er jeg veldig glad for at det sitter noen og gjør disse studiene etterpå, og med nye pasienter og finner ut ting. For det, så en av de metodiske utfordringene, og en av at man finner jo gjerne statistiske sammenhenger som ikke nødvendigvis er en sammenheng. Så når det er Alzheimer, så vil det aldri være en sånn ting, ikke sant? Det er veldig rart, men det kan være veldig mye annet også. Det kan være sånn størrelsen på skallen, for eksempel, som ikke har noe med hjernen å gjøre, men som likevel er bare det tilfeldigheter at noen har litt større skalle eller litt mindre skalle, og så videre. Så det er mye sånt da som kommer, tenker jeg, som... Jeg tenker vi informatikere, dataloger, bør være litt flinkere på å tenke, er det virkelig sånn at disse dataene er så bra? Og, jeg er veldig enig i det, Morten. Jeg tror også at det er mange som lurer på, jeg får i hvert fall spørsmål av det, typisk studenter som ikke studerer medisin, men informatikk eller dataprogrammering, hvor de på en måte skal lære mer om hvordan vi bruker AI innenfor helse, så spør de seg ofte, men hvorfor er det så farlig om legene blir erstattet? Mm. Hvorfor er ikke det bare bra? Altså hvis de ikke kan gjøre jobben like bra, hvorfor kan de ikke bare erstattes? Og da er det på en måte en forståelse for at hva er bedre? Og også det å se til sammenhenger som du var inne på. Du kan jo, teoretisk sett så kan man jo se for seg at man samler inn data gjennom omtrent en overvåkningsmekanisme, samler inn alt mulig av data, og så lar man et kunstig intelligent system finne sammenhenger som vi mennesker ikke ser. Vil det da være reelle sammenhenger, og er det egentlig viktig for oss? Innenfor medisin så har det veldig liten verdi å prøve å avdekke bare helt vilkårlig datasett og bare prøve å se sammenhenger, hvis ikke du har en liten hunch om hvor sammenhengen sitter. Men hvorfor er ikke det mening å finne sammenhenger av store data? Jeg tror at da blir du ledet til å, for det første, så vil du se veldig mange muligheter for sammenhenger som kommer til å vise seg å ikke ha noen sammenheng, så du bruker tiden din dårlig. Sånn at det er det ene. Det vil være helt uendelig antall muligheter.
sånn at hvis du heller systematisk velger ut noen variabler som mer sannsynlig vil ha en sammenheng, så gir det litt mer mening. Så poenget å spisse det inn. Hva mer sannsynlig? Hvilke variabler, hvilke outcomes, utfall det som relevante? Hvis ikke, så vil du få en sammenheng hvor det helt vilkårlige ting som tas med et side. Du har en overvåkning av hva folk gjør i en husstand, sånn at man får registrert hva folk spiser, når de later vannet, når de legger seg. Alle den type metrics vil bli registrert. Plutselig så får du ut i den andre enden at det kanskje en sammenheng mellom de som får kreft og de som spiser blåbær hver mandag. Altså bare for å ta noe helt søkt. Den sammenhengen ikke nødvendigvis reell. Vi kan undersøke den, men det kommer til å komme veldig, veldig mange forslag av den typen der. Da det bedre å finne ut i forkant og gjøre litt mer forberedelse av hvilke variabler det som mest sannsynlig har noe å si. Og dette jo, fordi muligheten uendelig og at datakapasiteten uendelig, så betyr det at vår oppmerksomhet og hva vi bruker tid på kan ledes inn i veldig, veldig mye. Så ja, på sikt, hvis man klarer å spisse ned til på en måte å se på hvilke variabler som viktige, så ja, teoretisk sett så kan det bli bedre. Men per i dag så vi ikke der. Vi må bruke fokus på de fenomenene som kalles for eksempel da, overdiagnostikk, overbehandling, hvor vi heller får, som egentlig et fenomen, altså en behandling som gir liten eller ingen effekt på en sykdom som man prøver å behandle. Da. Det på en måte en enkel definisjon av overdiagnostikk og overbehandling. Og i noen tilfeller så kan det da være slik at sykdommen den ville gått over av seg selv, eller at nytten av behandling mindre enn de ulempene det medfører for pasienten. Da. Så den type hensyn at man ikke skaper mer arbeid for legene, for eksempel radiologer som skal bruke AI-verktøy for å finne lettere frem til benbrudd eller benkreft for eksempel, men så ikke verktøyet fininnstilt nok til at det faktisk reduserer arbeidsmengden, i stedet for så har den bare økt. Den type ting. Det akkurat det samme at at vi må fokusere arbeidet vårt, selv om vi teoretisk sett kunne samlet inn alt mulig av data, bare lett etter sammenhenger. De kan bli vilkårlige. Men det også det at så siden kunstig intelligens probabilistisk, så kommer en sannsynlighet ofte, da. Så jeg så sikker på at det en sykdom eller noe sånt, så vil det også være falske positiver, og jeg vet at dere leger har en god forståelse for hva det men som lekperson, når Apple Watch min sier hjerteproblem type, så det lett å bli litt skremt, ikke sant? Jeg tenker at i tillegg til den der, du finner bare statistiske sammenheng som ikke reelle, eller ikke kausale, da, ikke der årsakssammenheng, så vil du da også få denne mangel på forståelse av falske positiver, falske negativ, sykdom som ikke sykdom, og ikke sykdom som sykdom, type som jeg synes kan være litt skummelt da, hvis vi da begynner å måle alt mulig rart i kroppen. Det er helt riktig som du sier, det jo en sykeliggjøring det også, at du måler alt mulig rart, og har kanskje altså vi, på medisinstudiet så lærte vi at hvis du bare leter godt nok, så finner du sykdom hos alle. Og det går litt inn på det der, at det noe kan tilsynelatende være litt avvikende, for eksempel i en blodprøve, så trenger det ikke å ha noe å si senere. Så det å på en måte være god på å på en måte skille ut falske positive og falske negative, så ikke de leder til mer sykdom eller sykdomsfølelse som egentlig ikke reell, det også viktig for det videre arbeidet med kunstig intelligens. Men dette fordrer jo data, ikke sant? Og jeg får tilgang til noen data som på internett eller noe sånt, som jeg håper kvalitetssikret. Og så bruker jeg kunstig intelligens på toppen av dette for å predikere en sykdom eller finne en hudutvikling av sykdom eller noe sånt. Så det jeg sliter med i hverdagen å få tak i nok data for å trene opp mine kunstig intelligens. Så jeg har jo til og med vært tilbudt data fra andre land, fra Kina, flere steder, for det er der liksom dataen tilgjengelig. Så i min ideelle verden så ville det vært lettere for meg som informatiker å få tilgang til litt av dine data i Skita, og andres data på sykehuset. Men i dag så det litt tricky. Hvordan ville du gått fram hvis du hadde en idé om å dele data bedre? Nei, vi har jo det jo en utfordring. Jeg er helt enig med deg i det. At den tilgangen til data for forskere innenfor alle fagfelt, den er veldig smal, og den alt for krunglete. Og så forstår jeg jo hvorfor. Dette sensitive pasientopplysninger, men det kontroversielle med det jo at
Vi har null, altså vi har veldig lite hemninger med å dele disse samme type dataene med en Apple Watch. Mens når det er sykehuset som skal få dem, så er det helt andre mekanismer som slår inn, som gjør at det ikke er like enkelt å dele. Og så tror jeg et springende punkt I dette her at folk villig deler sine egne data med wearables, altså disse Apple Watchene og diverse andre dupeditter, men opplever at de får en rask avkastning. De deler data fordi de får vite noe om seg selv der og da. Mens når de deler noe med institusjoner, så ser de kanskje aldri, altså hvem det som husker å lese på studien som kommer om 2-3 år, hvor de selv var med å bidra, men det anonymisert, så de ser ikke sitt eget bidrag. Altså det en, det ligger ingen umiddelbar avkastning I det, personlig. Ja. Sånn at det, jeg tror at det en motivasjonsfaktor der også, sånn selv om vi klarer å dele data til alt med GDPR og alt løses, så det likevel motivasjonen til å dele data med offentlige institusjoner som helt annerledes, og en helt annen motivasjon kreves der enn det er for den personlige, hvor du bare selv ser, dette blodtrykket mitt hver dag. Det en veldig intuitiv forståelse, og en veldig hands-on gevinst for en selv. Det er ikke storforskning, det kommer ikke til å bli noen multisenterstudie ut av det nødvendigvis, men det gir deg veldig, veldig mye tilfredsstillelse å følge med på. Så jeg tror vi må finne mekanismer for både hvordan vi rekrutterer pasienter og deltakere inn I studier, hva slags motivasjon skal ligge der. Så det ikke sikkert at det finnes noen god løsning på det. Det ikke sånn umiddelbart at jeg tenker at man skal tilby noen gaver. Det blir på en måte, man må bare finne gode insentiver for det. Men man må I hvert fall se på hvordan man får rekruttert, og så også se på hvordan skal forskere på, altså I ulike fagfelt, ulike institusjoner få delt dataene. Sånn at man slipper å måtte ty til data fra andre parter hvor man ikke har helt kontroll på hvor dataene kommer fra, for eksempel andre land. Ja, så et initiativ da, som I ferd med å starte opp noe som kommer fra Forskningsrådet, som heter Infrastruktur, og der har vi sammen med Universitetet I Oslo og flere andre fått penger til Norwegian AI Cloud, og det jo ment da, for at leger skal komme litt nærmere kunstig intelligens, og både det at, og andre samfunnsaktører egentlig, sånn at man kan dele personsensitiv data hvis dette blir suksess, at du som lege kan for eksempel hive på noen tarmkreftbilder med navn og alder og så videre, trene opp en kunstig intelligens I denne skyen, og få informasjon tilbake uten at du nødvendigvis trenger å tenke på det personsensitive på det. Men andre veien også, hvis du har noen data som du har lyst til å dele med andre, som kan være anonymisert og så videre, så kan man laste de opp, og så kan alle I hele denne clouden få tilgang. For dagens cloud jo ofte amerikansk basert, og litt vanskelig å bruke I hvert fall for sånne veldig sensitive data som dette her. Så jeg tenker at en måte, vi må jo få legene til å komme nærmere den kunstige intelligensen, for det jo verktøy for dem, ikke sant? Eller for dere. Og dette I hvert fall kanskje en måte å hoppe litt I riktig retning. Og der forskningsrådet vært veldig spandable, og det setter vi veldig pris på, så de må nevnes når de kan, tenker jeg. Og der, så hele den skyløsning, for det litt som bilkjøring, tenker jeg. Det ikke sånn at vi bør gi alle leger en doktorgrad innen kunstig intelligens eller 5 års studie på informatikk for å kunne bruke kunstig intelligens. De må allikevel skjønne at det probabilistisk det kommer en sannsynlighet at den falske positiver, at den så god som de dataene blir trent med, og den type ting, akkurat de tingene du sier, tenker jeg. Så kanskje denne Norwegian AI Cloud kan være et lite måte for å få dere leger enda mer interessert I kunstig intelligens. Så. Jeg helt enig I det. Jeg også deler også det synet at det er ikke sånn at man skal ta en utdannelse, nødvendigvis. Og det hvor anvendelig det I ens egen kliniske praksis og daglig virke. Det det som spiller en rolle. Så det ikke engang alle trenger å være med på å utvikle algoritmer eller være med å bidra til annotasjon, for eksempel. Mm. Altså finne de riktige datamaterialene, vurdere hva skal inn og hva på en måte ikke egnet. Men det jeg tror man kan begynne med å ha en fremoverlent holdning I klinikkene blant de som skal kjøpe inn. Vi har jo allerede, altså det finnes jo allerede verktøy som CE-merket, altså det godkjent for bruk på sykehus. Man kan begynne der, men det krever også at man har gått igjennom retningslinjene for hvordan det tas inn. Og det ikke helt på plass. Sånn at, og det igjen,
akkurat som med legemidler som blir vurdert utifra kliniske studier, så må man begynne der. I påvente av de, så har man jo allerede noe som klarert. Man må skaffe seg litt erfaring med hvordan dette her fungerer. På norske sykehus eller i allmennlegekontoret, at man tar i bruk noe som veldokumentert, i den grad det finnes, og at man prøver det. Og så tenker jeg at man skaffer seg noen erfaringer som gjør at man får et lite forsprang, og en sånn en edruelig teknologioptimisme blant de som skal bruke det de neste par årene. Og så er jeg helt enig med deg at neste steg også er å få leger til å engasjere seg mer i utviklingen av algoritmer, men det er ikke nødvendigvis for alle. Man kan begynne med å bare rett og slett bruke det, de verktøyene som allerede finnes i dag. Ja, for jeg både i helse og i andre fagfelt så er jeg jo helt avhengig av at jeg snakker med noen som kan fagfeltet. Og så som jeg snakker med deg nå, Ishita, så vet jeg at du kan legeverden, ikke sant? Og bare at jeg hopper på en kunstig intelligens for å løse noe hud eller noe tarmsykdommer og så videre, kan kanskje funke, men det er jo i det samarbeidet som i hvert fall jeg ser mye av styrken til det norske systemet og informatikksystemet og så videre. Og da tenker jeg at det kan være en god oppsummering. Vi trenger data fra hverandre, vi trenger å dele data når det gir mening, og vi trenger kanskje ikke være så redde for den kunstige intelligensen, for dette er veldig, veldig gode verktøy som kan hjelpe alle pasienter, men også alle leger, og i hvert fall litt grann på sikt. Så jeg har fått den æren av å til og med takke av på vegne av Learn, så tipper jeg at du kan finne noe mer Learn-materiale på Learn-nettsiden og så videre. Det var kjempehyggelig å snakke med deg, Ishita. Takk, Morten. Da snakkes vi. Det er vi.